Hejsan folkens, och idag så blir det med Sims 4. Som du vet, så ja, det är något trist man Mattias? Nej, vet inte. Det skedde något fel med han Marius. Sulta jeg den. Så nå har jeg tenkt å lage en ny karakter. Så, ok. Jeg skal gjøre det her med dere. Her i gangen. Hei, har du lyst til... Har du lyst til å formere historien min? Vi begynner med en morsom personlighetsquiz. Etterpå kan du tilpasse utseendet mitt. Ok. Vi begynner med noe lett. Hvor gammel er jeg? Ung voksen. Hva slags hus ønsker jeg å bo i? Et familievennlig hjem. En kollega har gjort noe dumt, og sjefen er sur. Hva gjør jeg? Gir kollegaen til... Tar... Støyten? Nei. Slutter for mye pis. Gir kollegaen til... Hva er viktigst for meg? Familien min. Ja. Hva gjør jeg for å komme i bedre humør? Dra på joggetur. Men kan jeg gå tilbake? Nei, ja. De beste historiene. Slutter lykkelig. Har uventende vendinger i plottet. Er skrevet av meg. Nei, ja. Slutter lykkelig. På fritiden liker jeg å kose meg med en bok, spille dataspill eller dra på trening. Spille dataspill. Ja. Jeg har funnet en utspist sandwich. Nei, uspist sandwich. Med ukjent eier. Hva gjør jeg? Spiser den. Den beste maten er fanget selv med fiskestang. Selvdyrket. Nei, ja. Når jeg tar en quiz, jukser jeg aldri, velger jeg tilfeldig svar, jukser jeg med nettguider. Jeg velger tilfeldig svar. Ja, det er litt meg. Hva føler jeg om kjærlighet? Jeg føler det når det skjer. Kjærlighet med første blikk eksisterer... Hva det da? Alle muligheter å åpne. Det er jo litt meg. Ja. Det er gjester på vei. Hva gjør jeg for å forberede meg? Vasker og rydder. Lager masse mat. Vasker og rydder. Gjorde det på utseendet? Det der ser ut som en dame, bare en mann. Ja. Ok, så bra. Kan jeg... Ja, her ja. Oi da. Jeg skal lage den styggeste personen i ever. Jo, det er ikke som Thanos, jo. Ai, det går ikke. Ok, hvis jeg gjør litt mindre... Nei. Hvis vi tar av han, hvis vi går til nattdrakt, når han søv, så skal han ikke ha på noe. Bortsett fra, ja, underbuksa. Heller ikke sko.
Går det å skifte den fargen? Ja, ja, det går den. Åh, den skal rosa! Oi, oi, oi. Nei, nei, nei. Jo da. Oi, nei. Ikke såpass. Hibara! Skånet! Den skal gjøre kanskje litt sånn, sånn. Ikke for ille, ikke for tynn. Jeg tror det her passer bra. Jeg skal bare gjøre for å sjekke på sterkhet da, og sånne greier. Ok, vi må ha... Jeg likte den der. Også buksa, han skal ha olobuksa. Olobuksa, også den der. Den var litt sånn kosetøfla når den er inn. På jobb. Nei, ingen briller. Å nei, heller ikke noe øredobla på lue. Det ser ut som meg i virkeligheten. Det skjedde meg i virkeligheten. Perfekt. I hvert fall hua, da. Ikke resta. Ja. Han hette... Guttorm. Ivarsson. Guttorm Ivarsson. Perfekt. Ok, folkens. Nå har vi Guttorm Ivarsson. Ja, skal vi ta samme huset som vi hadde sist, da? Jeg synes ikke det var så fint, egentlig. Jeg har lyst på den. Jeg vet om en annen YouTuber som har den. Den var egentlig veldig fin, men jeg vil ikke herme etter heller, da, vet du. Ok, ta alle noen som vet om det, jeg bare liker det huset, ok, det er ikke fordi, ja. Jeg bare vil ha det huset. Det er ikke noe mer. Ja, møblert. Finally! Men en gang skal jeg ommøble litt, fordi jeg likte ikke det her til den YouTuberen heller. Jeg vet i hvert fall hvordan man roterer! Vent, kanskje ikke... Da kan jeg sette den på denne veggen. Der, ja. Nå ser det litt sånn basic ut, da. Kanskje vi bør sette det bordet... Kanskje litt ut fra... Kanskje noe sånn som sånn det her? Det står veldig veia, men... Ja, ja. Nå kan du, guttorm, gå inn. Levmodus. Du skal til TV-en! Nå skal vi følge med litt på de greiene her. Og så må jeg passe på at hvis at han starter å bli sulten igjen, og han ikke vil lage seg mat, så må jeg passe på sånn at jeg lagrer, fordi det gjorde jeg ikke sist, sånn at alt blir lagret, sånn at hvis han dæver, så kan jeg bare starte nytt, og så finne ut hvordan han lager seg mat, fordi stav. Det var ikke engang i dag jeg gjorde det. Men
Fordi i forrige episode så dødde jo han sulta ihjel, han Marius. Så ja. Det var sånn bugga. Men ja, jeg skal... Vi kan jo begynne å gjøre litt mer i neste episode. Takk for at du så på, like denne videoen, abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det allerede, og så ses vi i en annen video. Ha det bra!